Ser dere, da tror jeg klokka mi er 10, egentlig. Sånn. Når jeg ikke kan se klokka på mobilen, og ikke kan, og kan, jeg er nødt til å stole på den jeg har på armen, så er det sånn litt sånn, ja. Men klokka er cirka, sånn, cirka 10. Jeg tatt meg kamera ut igjen i dag. Jeg tenkte at jeg må passe på når det er oppholdsvær, og det er fint, og så videre sånn. Så tenker jeg, ja, det er veldig greit å komme seg ut. Her på Østlandet så har vi hatt noen dager med regn, og det har vært kjærkomment. Fordi at det har jo vært liksom, egentlig litt lite nedbør her, da, sånn at det har vært, ja, det har vært mye vann i elvene på grunn av snøsmeltinga oppe i Hutjeheita. Hutjeheita, nå er det der nye uttrykket tydeligvis. Men i hvert fall så, men det har vært veldig tørt. Så det har vært kjærkomment regn, og jeg tenker bøndene her er skikkelig glade. Så jeg kjørte hit nå, så så jeg liksom at... Ja, at disse, ja, bare se, det er en bil som kjører forbi veldig sakte. bøndene de holder på på jordene her nå, er nok veldig fornøyde med det regnet som har vært. Men i dag så var det godt vær igjen, så da tenkte jeg, nei, da må jeg passe på å være ute mens jeg kan. Og så ser jeg dere komme på den ene etter den andre her, det er helt utrolig så koselig. Det er fortsatt et eller annet som ikke stemmer med denne greia mi, så jeg får ikke sett kommentarene deres i samtid, dessverre. Men jeg ser noen sånne små greier oppe i siden, hvor jeg ser noen av ansiktene på noen av dere som jeg kjenner, som er med i hvert fall. Så da får jeg nøye meg med det. Men god morgen for deg som nettopp har stått opp. God formiddag for deg som har vært oppe en stund. Jeg kan ikke si ettermiddag, for det går ikke. Men ja, jeg selv har hatt en rolig morgen. Men så, ja, jeg skal forberede meg. Jeg har liksom ting i løpet av dagen som jeg skal få ordnet, for jeg driver av og gleder meg til at jeg skal så mye i sommer. Det er så gøy, jeg skal så mye i sommer. Så ergo, og nå skal jeg opp til Harstad. Og jeg skal ha med meg kjæresten min. Noen lurer på kjæresten, er ikke du gift? Jo, nettopp, det er det jeg er. Så jeg skal ha med meg kjæresten min oppover til Harstad, og vi skal ha møte på fredag og lørdag og søndag. Og det, hvis du er i området, så hadde det vært utrolig moro om du hadde hivet deg rundt og kommet en tur. Så vi reiser faktisk på torsdag kveld, men det er på grunn av noen overnattingsgreier og litt sånn forskjellig. Så jeg regner med det at neste sending den vil vi bli på i fart. Et eller annet sted oppe i nord, på vei fra A til B. Forhåpentligvis med noen gode fortellinger om kanskje jeg har et mirakel eller to i lomma, kanskje Gud har gjort noe stort. Ja. Who knows? Jeg vet liksom aldri egentlig hvordan ting blir. Jeg vet bare det blir bra når det sånn er. Ok, jeg regner med det at de fleste av dere som pleier å henge på er der. Så jeg tenkte jeg skulle snakke om det jeg skulle snakke om. Dette er jo ikke ment å være prekner. Dette er ikke ment å være... dyp undervisning. Dette er ikke ment å være noe annet enn at jeg har lyst til å på en måte oppmuntre litt, formane litt og trøste litt, og forhåpentligvis gi deg noen sånne, ja, et lite smil, et lite glimt i øyet i løpet av dagen, bare å, ja, så innbilska jeg at jeg tror faktisk at jeg kan oppmuntre deg i løpet av en sånn dag. Så er det litt artig da, at du faktisk er der ute. Det jeg liksom har tenkt på i dag er, kan si, mange ganger så legger jeg ut en plakat i forkant, sånn. Og den inneholder gjerne noen clue om hva jeg egentlig har tenkt å snakke om. Og en av bildene på denne plakaten, det var et bilde av rett og slett altså noen hender som holdt sånn, eller var det en hånd. Og oppe i den så lå det bare en baby og sov. Og slang, og bare hang der. Og så tenkte jeg liksom, dette her med å faktisk å hvile i vissheten om at noe holder deg oppe, da. Og det er sikkert altså, nå husker ikke jeg hvordan det er å være baby, men det å være baby er nok ganske, ja, det er mye rart som skjer samtidig, det er mye inntrykk, man skal vokse, og man skal liksom lære seg nye ting, man er kommet inn i en helt ny verden, man er, har liksom vært i magen til mamma, og så plutselig så er det helt nye ting å forholde seg til. Så kan du dra så mange bilder du vil til det. Men det er da å bare hvile i at noen holder deg. Hvile i at, vet du hva, her er det trygt. Også den her tryggheten
med det faktisk, altså når å se et barn hvile. Og Gud han snakker nå om dette her med at vi skal være som barn. Og det å være som barn sammen med han, da skal du ikke være flink og pliktoppfyllende kristen. Da skal du ikke være en som på en måte prøver å prestere og få det til. Se hvor flink jeg er til å synge, hvor flink jeg er til å prate, hvor flink jeg er til å lese eller et eller annet. Altså du bare er et barn, og barn er jo sånn, se på meg, se på meg, se på meg, når de kan prate da. Og babyer, de krever ekstremt mye oppmerksomhet, og de er ikke flaue for det. De er litt sånn stilige, fordi at de eier liksom ikke skam i livet, de. De er, altså, små barn, de bare skriker når de er sultne, eller når de er lei seg, eller hva som helst. De har liksom ikke tatt seg sammen, da. Og så tenker jeg, ja, vi skal jo ikke være småbarn i Kristus, sier du kanskje da. Nei da, det er noe der, men det handler om dette, å ha denne innstillingen, at faktisk vi kan få lov til å hvile og rope på noe utenfor oss selv, da, for å få hjelp og støtte og sånne ting. Og så tenkte jeg på det, altså, det blir mye man tenker på, da. Det der med å, altså bare, jeg skal liksom, det finnes et uttrykk, liksom bare å henge, altså, ungdommene gjør det, de sier at ja, nei, vi skal bare henge litt. Og så tenker kanskje vi voksne, da, tenker, å kjære venner, hva skal du henge i? Eller må vi ha en knagg eller noe? Men det der med å bare henge, det der med å bare være uten noe hensikt, uten noe formål, sånn egentlig, men bare det å så kan du si det der med å henge med Jesus, altså å være sammen med, å være i nærheten av. Og yngste jenta vår, hun er ikke så ung nå, hun er jo nærmer seg jo 20, men hun var hjemme her i påsken fra skolen, og så skulle hun introdusere for sin mamma noe så fantastisk som sin nye anskaffelse, en hengekøye. Og jeg kan vel ikke huske at jeg har prøvd noe hengekøye noensinne. Og hun hadde jo med denne hengekøya da, og hun mente da ganske bestemt at denne her måtte jo jeg da prøve. Og jeg tenkte, kjære venner, da burde du ha svære kabinkroker, og du bare, liksom, jeg tenkte, holder denne saken vekta mi i det hele tatt? Er dette trygt? Og i tillegg så var det liksom bare sånne tråder, sånne elastiske bånd, og ikke noe krok, ikke noe, ingenting. Jeg tenkte, hvordan i all verdens land skal dette greiene her kunne festes, og hvordan skal dette kunne holde vekta til et voksent menneske, som kanskje er litt for glad i sjokolade? Men i hvert fall da, hun danderte og ordnet og fant liksom to sånne stolper da, som vi har på ved inngangspartiet vårt, der vi har et sånn overbygg, så det blir sånne, ja, sånne stolper da. Så hun fant disse to stolpene, og på disse to stolpene så tok hun dette her elastiske båndet, så knøyte hun på en litt spesiell måte, og så hoppet hun oppi der selv. Og lå jo så fint i denne hengekøya, og der lå hun liksom og tenkte, ja, det er fint det, når du er liksom 20 og sylfide, og i det hele tatt veldig flott. Og så var det da min tur. Og den der du føler deg litt teit, litt klumpete, litt klumsete. Du har liksom sett på YouTube-videoer av folk som har snurret rundt, og det har gått gærent og, i det hele tatt. Og for meg så var det mest, jeg tenkte, herligheten, kan denne holde vekta mi? Kan den her, dette her er jo bare noe stoff, og dette her er bare viklet rundt et par stolper. Jeg kommer til å dette og slå meg. Den her frykta for å overgi meg til noe som liksom skulle bære meg, da. Så, men du vet at jeg er jo svak for en utfordring, da. Og datteren min er veldig oppmuntrende. Så hun sa, ja da, mamma, dette går fint. Denne holder deg. Dette går bra. Ja, men, og jeg kjente på dette tynne stoffet og tenkte, ja, ok da. Så jeg prøvde jo. Og til min store, store overraskelse, så holdt jo denne hengekøya. Og i mitt hode så er det sånn, dette skal ikke gå. Men så ble jeg jo da liggende oppi der, i denne hengekøya. Og så tenkte jeg sånn, her kunne jeg bare vært. Og jeg tenker, så deilig å bare henge. Bare henge. Og vite at det er trygt, vite at det er solid, vite at du faktisk kan bare slappe av akkurat der, vite at du blir bært av noe som du kanskje egentlig i utgangspunktet trodde ikke kom til å holde.
Men så holdt det likevel. Kanskje et veldig sånn teit bilde. Men jeg tenker på hvor ofte vi er sånn, vi er så redde for å stole på at Gud holder i alle ting. Da, fordi at vi går ut ifra det vi ser. Og det, når vi ikke etter vår vurdering, våre erfaringer, våre tanker, når ikke vi etter det som vi på en måte, altså sånn som jeg så på materialet, og jeg så i mine øyne, så ikke dette trygt ut. Men og det er litt sånn med det der med å stole på Gud. For det kan si i våre øyne, utifra våre erfaringer, utifra våre tanker og måter å være på, så går vi utifra det vi ser. Og vi tenker, ja, men jeg kan ikke tro på noe jeg ikke ser. Det er et argument for folk som kanskje enda ikke har tatt noen standpunkt når det gjelder Gud og tro og Jesus og så videre. Ja, men jeg kan jo ikke tro på noe jeg ikke ser. Ja, men jeg regner med det at, kan du si, du tror på vind. Du tror at det eksisterer, men kan du se det? Eller du tror på strøm. Når du putter laderen i kontakten, så tror du at det er strøm der. Du tror at det eksisterer, men kan du se det? Ja, det er like effektivt uansett. Altså, det er så mye som vi har i vår hverdag, som vi ikke ser, men som allikevel eksisterer. Ikke sant? Radiobølger, ja, alt mulig rart. Og så kommer du og sier at nei, jeg kan ikke tro på Gud, for jeg kan ikke se ham. Det blir for tamt, altså. Rett og slett. Du tar ut ifra dine og mine vurderinger, kanskje ut ifra andres vurderinger, og så sier du nei, jeg kan ikke tro at det der holder. Jeg kan ikke tro, mine erfaringer er det at utifra hva jeg ser, utifra omstendigheter, så kan jeg ikke stole på Gud. Jeg kan ikke stole på at han finnes, jeg kan ikke stole på at han kan hjelpe meg, jeg kan ikke stole på at han er sterk nok, at det holder. Og det ser sånn som, når jeg bruker det bildet da, når jeg lå i denne hengekøya, det krevde jo ikke noe krefter av meg, det å bare henge der. Det var jo noe annet som holdt meg, noe annet som holdt meg oppe, noe annet som støtta meg, noe annet som var der og holdt hele min vekt, hele min tyngde, alt sammen. Og sånn er Gud da. Sånn, jeg tenker, hans måte å være på er ofte det at jeg kan si at han er sterkere enn du tror. Han er sterkere enn du og jeg tror. Så i dag er jeg liksom litt opptatt av dette uttrykket med å henge. Henge Guds nærvær, henge og være. Ikke sant? Sånne motorsykkelklubber og sånt, og de har gjerne noe sånt som heter, altså de har hangarounds eller prospects. Altså de henger rundt og ser og lærer og er og sånt noe. Men de er ikke fullverdige medlemmer. Det er ikke, før de har på en måte gått igjennom noen prosedyrer, da, så er det ikke fullverdige medlemmer. Det er veldig mange som bare på en måte er sånn i forhold til tro. Det er som litt sånn, ja, de bare sånn hangarounds, altså de er der og tenker, ja, jeg vet ikke om jeg noensinne blir bra nok, og kanskje hvis jeg blir testet nok, da, så kanskje jeg liksom klarer å fullføre denne testen, så jeg kanskje en dag blir godkjent. Og kan du si, disiplene, de, altså hvis jeg bruker dette uttrykket, altså de hang med Jesus, i 3,5 år. Og det var jo herlig, og de opplevde masse greier. Men hvem var der da det virkelig gjaldt? Hvem var der når det virkelig var snakk om? Altså når Jesus ble tatt til fange, når han ble korsfestet, når han døde, og så videre, så var det sånn, ja, hvor var de da, alle disse som bare hang rundt Jesus? De som bare var med for fordeler, var med for det de kunne se, fordi han gjorde tegn, under og mirakler, fordi han vekte opp døde, fordi at de hadde forventninger til han som var annerledes enn det han egentlig hadde planer om å gjøre. Det var sånn, de hang med Jesus, for det var jo liksom, det var spennende. De opplevde masse greier. De fikk lov til å være med på å gjøre en del av disse tingene, og de bare hang sammen. Men da han hang på korset, så var de ikke villige til å henge der sammen med han, for å bruke et sånt skikkelig uttrykk, da, sånn saftig uttrykk. Når Jesus hang på korset, så hang det 2 stykker sammen med han. En røver på den ene siden, og en på den andre siden. Og det er ganske sprøtt, det går an å henge i nærheten av Jesus, og ikke skjønne at det er han. Den ene røveren, eller først så var det begge to da,
de hånet Jesus, altså de, når han hang på korset, så hånet de. Og så hadde jeg liksom at, ja, det liksom, hvis du så bra og bla bla bla, masse sånne greier, ikke sant? De var skikkelig ufyselige menn. Men det tok ikke lange tid før den ene av disse røverne, det var noe i han som skjønte at, oi, jeg har med Gud å gjøre. Jeg vet ikke hvor langt det var mellom korsene, men jeg henger rett ved siden av Gud. Jeg er rett i nærheten av Gud. Så han snur om, og han sier at han sier ikke liksom masse sånn der, ja, vet du hva, jeg er uskyldig, jeg også, og jeg liksom, nei, han henvender seg til Jesus i det han henger der sammen med han da. Og så sier han det at, liksom, husk på meg når du kommer til ditt rike. For en bønn. Det var ikke liksom en bønn om tilgivelse. Det var ikke en bønn om hvor han bekjente alle sine synder. Det var ikke en bønn om det var liksom ikke en sånn frelsespakke. Det var bare et hjerte som sa Jesus. Ja, han sa jo nok ikke Jesus. Jeg er ikke sikker han visste at han var Jesus eller sånn, men han sa i hvert fall husk på meg. Liksom. Og så sier Jesus det helt gratis, helt fritt. Og så sier han det at i dag skal du være med meg til paradis. Han ble første mann inn i himmelen, fordi han våga å stole på at det som skjedde i hans nærvær var hans frihet. Hans billett ut. Siste biten jeg har lyst til å snakke om i forhold til dette med å henge i Guds nærvær, da, med å henge med Jesus, du får så uttrykke det, et sånn ungdomsuttrykk, egentlig. Det handler om å være i nærværet, da. Å være sammen med Gud, være i hans nærvær. Du vet aldri, på en måte, altså, det var mange som på en måte, de visste jo ikke at det var Jesus en gang, etter at Jesus stod opp fra de døde, så var han sammen med Emmausvandrerne, han møtte Maria ved graven, de kjente han ikke igjen. Du vet liksom egentlig aldri, på en måte, du må være bevisst at du faktisk er i et Guds nærvær til enhver tid. Han er nærmere enn du tror. Selv om ikke du ser det, så er han nærmere enn du tror. Og det på en måte, hvor viktig det er faktisk å være obs på det at uansett om du vil eller ikke, så henger du med han. Du er i hans nærvær. Og som en kristne, som en troende, så er du i hans nærvær hele tiden. Og det å oppføre seg sånn, som om man faktisk er det. Men så tenker jeg liksom et annet bilde da, ikke sant? Nå har jeg vært innom baby, jeg har vært innom hengekøye. Og kan du si et annet bilde er liksom, og jeg har vært innom hangarounds, kjære tid. Det er noen insekter her, vet du. Er man ute, så har man liksom alt krydret. Hvor var jeg? Så dette er bare fullstendig ut av min egen. Jeg skal bare ta litt kaffe. Nå er jeg ikke så dumt. Men det å... Jo da, nå kom jeg på det at... både menn og damer har en stygg tendens til å ha ganske mye greier hengende. Så for eksempel... I vår garasje så er det så utrolig mye sånn kjekt å ha greier. Vi har altså hengende soveposer, vi har telt liggende og hengende. Vi har på veggen så har Bjørn ordnet, så det henger svar og raker og river, og det er hengt opp med planker, og, ikke sant? Du skjønner tegninga. Og det er så mye som bare henger der inne, som aldri blir brukt. Fordi, men det er kjekt å ha, da. Men det blir jo ikke brukt. Og så som vi damer, da, de fleste av oss, vi har da en garderobe. Hvor vi liksom, vi har aldri noe å ha på oss, men skapet er stappa fullt. Der henger den jakka som du håper at du kommer inn i igjen. Der henger, du håper kanskje at du kommer på moten igjen. Vi har så mye ting som bare henger og slenger rundt omkring. Og med det å dra den parallellen da, på en måte, i deg og meg, hvor mange talenter, hvor mange gaver er det som bare henger der, som ikke har vært i bruk, kanskje ikke har vært i bruk på årevis, som kanskje ikke har, liksom, altså du tenker kanskje,
Jo da, jeg har det, men jeg tør ikke å bruke det. Jeg tør ikke å... liksom, for jeg vet ikke hvordan det funker, ikke sant? Mannen min, han har jo da ikke bare én motorsag, han har flere motorsager, og jeg har liksom bare... Jeg har aldri tørt å starte en motorsag. Jeg tenker, nei, jeg vet ikke. Men jeg vet jo det at, hvis jeg har lyst, hvis jeg er villig til å prøve, så kan jeg lære, ikke sant? Du kan jo lære det meste, så lenge du har liksom, stort sett fingre og tær og en hjerne, så kan du lære det meste. Alt er enkelt for de som kan det. Og du ser at når det gjelder de gavene som du har fått av Gud, gaver og talenter og alt mulig rart, henger de bare på en knagg i gangen eller inni et skap i livet ditt? Eller tar du det fram i denne barnslige tilliten som jeg begynte med først her, med dette med å bare være et barn og stole på, sånn som babyer gjør, ikke sant? De må stole på at vi som bærer dem faktisk ikke slipper dem. De har en tillit. Og det, jeg tror det er den tilliten Gud ønsker at vi skal ha da, til han, er at når vi våger å ta i bruk de gavene som han har gitt oss, som vi kanskje bare har hengende der, fordi vi håper at en dag skal vi bli i stand til å bruke det, en dag så skal vi, jeg tenker, tenk om vi kunne bare henge i Guds nærvær og bare stole på at når han har sagt at han ikke skal slippe oss og ikke forlate oss. Nei, da gjør han ikke det. Da er han der. Han er ikke der for å slå deg i huet for at du ikke får til ting. Han er jo der, og han har gitt oss den hellige ånd, som er vår hjelper. Og vår hjelper, han har jo... altså kan du si, hva er en hjelper? Jo, han skal hjelpe oss. Sant? Og du har den muligheten, du har den kapasiteten tilgjengelig. Og så har du dette med når man da er, altså sånn som, hvordan skal jeg få sagt det da? Sånn som, jeg er avhengig av å stole på at når jeg går, så får jeg kraft. Ikke når jeg sitter stille. Og skal si, hvis jeg hadde bare ligget i den der hengekøya hele tiden, det skjer jo ikke et skvatt, det skjer jo ingenting hvis jeg bare ligger der og... Ja, her henger jeg liksom og er omsluttet av Gud. Og... jo, hei. Du må jo sette deg i en form for bevegelse, og du kan ikke på en måte bare la livet ditt henge. På en måte la alle gavene du har, alt som Gud har ment og bestemt og planlagt for deg. Liksom. Jeg hadde en preken for det må jo bli noen år siden nå, som heter Reager. Og jeg sier reager, for det er min dialekt. Da. Det er altså react. Altså, gjør de tingene, altså, begynn å bevege deg, sett i gang, du vet hva du har fått, men bruk det. Ja, men hvordan da, jeg tør ikke, ja, men der har du det igjen, at med tillit. Så, ja, men jeg klarer ikke å ha sånn tillit, sier du kanskje, ja, men da må du be Gud om hjelp. For det gjør jeg. Jeg er sånn, vet du hva, Jesus, jeg klarer ikke å stole på deg, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det, du må hjelpe meg. Og da hjelper han meg. Altså, kanskje jeg ikke merker det på sekundene, men når jeg likevel våger å si det, at jeg liksom gjør det likevel. Det kom på når jeg hadde en annen preken som heter Do it afraid. Altså gjør det selv om du er redd. Gjør det allikevel. Og det var et ungdomsmøte jeg prekte på akkurat den tittelen der. Sånn, da. Og dette her med at det, vi er så selvbevisste, da, og så er vi så redde, og så mange av seg, fordi at vi er redde for å gjøre feil. Vi er redde for ikke å gjøre det på riktig måte, redde for kanskje konsekvenser av, kanskje noen ler av oss, kanskje Gud blir sinnet på oss, eller hva som helst. Men, og det er sånn, jeg har noen venner som jeg virkelig, jeg blir så inspirert av dem. Fordi at jeg har noen venner som har på en måte vært så hardt plaget med angst, at de ikke har hatt mulighet til å leve. De har levd et liv i bur, og bare vært helt invalidisert nærmest av angst. Og da snakker ikke jeg om bare at de er litt sånn små
redde. Da snakker jeg om grusom angst med voldsomt sterke medisiner for i det hele tatt å kunne fungere gjennom en dag. Men allikevel så har de våget på et eller annet vis å søke Gud. Å søke den hellige ånds hjelp, søke og kan du si, altså jeg har stått med mennesker som har vært så redde at de har skjelvet, altså de har ristet, altså det blikket, den ekstreme frykten, dette behovet for bare å rømme, men de klarer ikke å la være fordi de vet at Jesus kan hjelpe og vil hjelpe. Og det å stå med mennesker sånn og vinne den tilliten og ta den tiden det tar, og så se at de blir 100% fri når de våger å gå på tross av sine fysiske følelser og faktisk strekke seg ut allikevel og våger å gjøre det selv om de er redde. Og jeg tenker så mange mennesker som sitter med som sitter i fengsel mer eller mindre i livet sine fordi de ikke tør å gjøre det som de drømmer om, de tør ikke å kaste seg ut i ting. Og så kan du si, hvis du allerede har fått mot, og det ikke er noe problem for deg, liksom, altså, ja, men, liksom, jeg må jo få tro først, jeg må få det først, jeg må få ditt først, jeg må få datt først. Det er ikke å gå i tro, det er ikke å vandre i tro. Det er noen helikopter som bråker borti her. Tro er å gå uansett. Tro er ikke å gå på det du ser. Tro er ikke å vurdere utifra din virkelighet. Tro er å faktisk gå ut av det du selv tror på, og gå inn i en annen type dimensjon av tro. Når Peter skulle gå på vannet, altså det var jo ikke sånn, eller, ja, det var planlagt i 4 uker, nå har vi bedt og fasta, og planen er nå at nå skal vi gå på vannet. Nei, Peter han var jo ute i båten sammen med kameratene sine, Og Jesus kommer da gående til dem på vannet, og de andre er jo vettaskremt og så videre. Peter han er sånn der, oi, Jesus, hvis det er deg, da, la meg få komme ut til deg da, altså, da byr meg å komme, ikke sant? Så du må helst ta tillatelsen til Jesus først da, altså, ok, er det deg, så si fra at det er greit. Og så, i hvert fall så, så sier Jesus bare 3 bokstaver, kom, K-O-M, ja. Han sier kom. Og Peter, han gjør det de andre ikke tør. Jeg tror tilbudet hadde vært der til alle sammen hvis de hadde vilt. Det står ikke det i Bibelen, men jeg tror faktisk hvis alle sammen hadde hatt lyst, så tror jeg det hadde vært en mulighet til å gjøre det samme som Peter. Så Peter, han, altså, hvis du har sett en sånn type fiskebåt som Peter hadde, det var liksom ikke... Det var ikke bare liksom 30 centimeter fra ripa og ned til vannet. Så det var litt sånn, han måtte slippe tak også i båtripa. Han kunne ikke holde fast i båten i tilfelle. Han måtte med hele sin tyngde og hele sin vekt, altså hjernen hans, som en som har vokst opp ved Galileasjøen, som har vokst opp som fisker, som sikkert har både altså svømt og vassa og alt, han vet jo det i hodet at dette går ikke. Det er ikke mulig fysisk for et menneske å gjøre det her. Og det å trosse det som er inni hodet, inni tankegangen, og gjøre det allikevel. Fordi Jesus sa det. Da snakker vi om tro. Da snakker vi om tillit. Tro er ikke liksom sånn, jeg tror, jeg tror, jeg tror, jeg tror. Tro er tillit til å bare legge seg i Guds hånd, legge seg i hengekøyet, legge seg opp i det som på en måte tenker, ok, det brister eller bærer altså. Det er sånn, men med Gud så bærer det. Så kan du si, vi snakker om at Peter sank. Nei, han sank. Ja, han sank. Men altså, det var jo ikke, altså bare det at han sank er jo et mirakel. For normalt sett så skulle det jo være det at hvis du går ut sånn, så kan du si, når du, altså, du synker ikke i vann. Det er rett ned. Det er plopp, og så er du under vann. Det var ikke hengemyr han var ute og gikk i. Det var ikke kviksand, liksom. Det var vann. Og tilliten der til at det, selv om hodet han sa helt sikkert, og antageligvis alle rundt han ropte nok ganske høyt, Peter, er du gæren? Du må ikke gjøre det her. Du vet jo det, du kommer til å drukne. Og
Kanskje liksom, ja, altså, du skal jo alltid finne på noe tull, du Peter. Skal du alltid være så gæren? Kan du ikke liksom holde deg i ro da? Kan du ikke vente til Jesus kommer opp i båten til oss da? Men Peter han hadde den der galskapen. Det ønsket om å stole 100% på at det Jesus sa, det stemte. Jeg ønsker meg en sånn type tro. Innimellom har jeg det, ikke kanskje like voldsomt, men innimellom har jeg noe som kan ligne. Det står ikke noe om at han var redd da han gikk ut av båten. Men han var redd da han begynte å synke. Men i det øyeblikket han begynte å synke, så ropte han, ikke sant, at Jesus måtte hjelpe ham, og Jesus var der straks. Og så gikk de sammen tilbake opp i båten. Så jeg tenker liksom, skal vi bare sitte der i båten og glo? Se at alle andre gjør store ting, se at alle andre opplever ting med Jesus? Eller skal vi våge med tillit og bare hoppe uti? Og hvis du er der sånn, du sitter og hører på meg, så tenker du, nei, vet du hva, Sofie, jeg tror ikke noe på disse greiene her. Sånn. Jeg har liksom, jeg har mine greier. Ja, altså, for meg så er det bare helt, altså, hvis du tror at verden ble til med det liksom, the big bang, da har du større tro enn meg. Da har du tro, da. For det klarer ikke jeg å tro. Det er bare helt vanvittig rar tro for meg, at du kan tro på noe sånt, at absolutt alt det vi ser rundt oss av ting, at det har blitt til ved en stor eksplosjon, for eksempel. Jeg skjønner ikke det. Og folk som ber til steiner, krystaller og sånn. Ja, da må jeg si, du har større tro enn meg. Jeg kan jo si hvis du tror. Og du har pendler, og du har drømmefangere, for eksempel. Hva er det for noe rot? En sånn fjørball som henger der og er dekorert pent, den har du tro på. Da må jeg si, du har mye større tro enn meg. Det er ganske vilt altså, at du skal tro på gjenstander som er menneskeskapt. Ja, en stein er jo ikke menneskeskapt, da, men noen av dem er jo pusset og gjort fine, da, og finnet fram og hentet fram. Altså, hvis du tror på si, Buddha-figuren din, eller et eller annet, eller røkelsen din, eller et eller annet, jeg må si gratulerer. En helt vanvittig tro. På sjamantrommer, eller et eller annet sånt, det er bare, ja, for meg er det helt blåst at man kan faktisk tro mer på det, enn man kan tro på en skaper som elsker oss, og som vil oss vel, og som ga sin eneste sønn. Og det er bevist at Jesus er her. Jesus ble sett og tatt på. Det er bevist fysisk ved historiske nedtegnelser. Det er bevist at Jesus har levd. Det er ikke bare en sånn der ånd i lampa. Liksom. Det er bevist at han har levd. Det er bevist at han døde, og måten han døde på. Det er bevist at han sto opp igjen, selv om det var helt umulig. Det er bevist at han berører mennesker også per dags dato. Tegn, under og mirakler kan bevises. Og da tenker jeg, det er så mye for meg fakta som tilsier at Gud er min skaper, og Gud sendte sin sønn Jesus Kristus for å dø for oss, og at han faktisk ikke bare døde, men han sto opp igjen, og han lever i dag. Det er det mye mer bevis på. Det er sånn, Jesus er død. Nei, jeg snakket med han i dag tidlig. Ja, ok. Nei, nå har jeg liksom, nå har jeg skravlet meg rundt igjen da. Nå er det snart 35 minutter. Veldig koselig at du har fulgt med. Veldig koselig at du er her. Og dere som har sett etterpå, er kjempekoselig at dere også bare følger på. Det er min lille hilsen her ifra, ja, hvor er jeg? Jeg er i nærheten av, hvis du er lokalt kjent, jeg er i Vestfold. Jeg fant meg en liten plass her som ikke var alt for mye forstyrrelser. Det er litt sånn der rot rundt meg, men det er en utrolig fin plass. Det er så mye fine plasser i vårt vakre land. Men min oppfordring til deg er det at våg å ta kontakt med din himmelske pappa. Og våg å legge deg i handen hans og stol på at han vet best. Og han er fullt ut i stand til å hjelpe deg til å få et liv hvor alle dine talenter, hvor alt du er, alt han har skapt deg til, blir tatt i bruk.
du ikke ment til å sitte i en stressless og seppe mellom tv-serier. Du ment for noe mye større. Så ja, jeg tror jeg bare skal avslutte der. Ja. Og så vet du, det lov å ta kontakt. Og for dere som i nærheten av området rundt Harstad, innenfor en diameter, holdt jeg på å si, hva heter det? Diameter, ja. Mm. Ja da, her kan vi våre ting. Men hvis du har mulighet, så du hjertelig velkommen til å komme til Harstad i helgen. Vi har tatt alle forhåndsregler på alle vis, men det plass. Så bare hiv deg rundt, og så kommer du. Vi skal snakke om det profetiske, vi skal snakke om det og med helbredelse, og vi skal praktisere. Så du syk, bare kom. Trenger du en hilsen fra Jesus, bare kom. Altså, hva enn. Aldri vært på sånn møte før, ja, da burde du i hvert fall komme. Ok, vi snakkes. Jeg svarer på kommentarer etterpå, så det bare å kommentere i vei når jeg ferdig her. Og så ses vi helt plutselig. Antageligvis i fart. Ok, ha det!